Hallo folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video på kanalen. Og i dag så har vi en ganske interessant en, fordi en ting som tok meg ganske off guard var at vi, altså tippeligaen som en felles enhet, vi fikk en player of the year kort faktisk. Altså det er samme utforming som Sterling og Son. Det er da dette lilla kortet med ganske fett design etter min mening. Det fikk da Rosenborgs Mike Jensen, fordi han vant årets spiller i tippeligaen. Nå dette var fullt fortjent. Jeg legger ikke skjul på det i det hele tatt, og flere av dere ble provosert når jeg rett og slett ikke nevnte Rosenborg i mitt Instagram-innlegg for et par dager siden. Fortvil ikke, jeg har gitt dere mine gratulasjoner i Odd-vloggen, og jeg skal gi dere de i dag også. Gratulerer, kjære trøndere. Det var fullt fortjent at dere vant ligaen i år. Til neste år skal det bli hardere. Jeg har lyst til å se Molde, Brann, Odd og Rosenborg i en tittelkamp. En tittelkamp, ikke en sånn tittel-enveiskjøring der ett lag vinner, mer presist Rosenborg. Men for all del, altså trøndere, dere har vært helt overlegne, og jeg gratulerer. Dere fikk også Jonas Svensson som beste forsvarsspiller og Christian Grytkjær som beste angrepsspiller. Men den der talentprisen gikk vel til han Sander-typa. Altså meg, altså det er åpenbart. Men ja, denne challengen er super easy, og du kan få den veldig billig. Mer presist 15k, som var nøyaktig den summen jeg fikk dette laget for. Her er vi i gang, vet du folkens. Vi starter med Christian Rutlin, gikk for 200 coins, altså easy money, well spent. Vi går videre til da Skogmo, en høyrebekk fra start. De rikket jo ned, så han har ikke så alt for mye verdi. 350 for han. Vi har Andreas Skovgård for 200 coins. Vi har Jostein Gunnarsen for 350, og så har vi også en hyperlink da med Lasse Nilsen på venstrebekken. Og dette gjør at vi starter ganske bra når det gjelder disse kriteriene som dere ser på siden. Fordi vi skal ha 5 tippeligaspillere, vi skal ha 3 Danmark-spillere, og til slutt så skal vi også ha 1 ukens spillerspiller. Litt andre små detaljer er jo at det er 3 nasjonaliteter, og den økte 95 i lagkjemi, noe som er super easy. Nå i neste ledd starter vi med Mathias Nilsen, har da 5 stjerners weakfoot, noe som er ganske imponerende. Men jeg fikk han da en pakke, det var da mer presist min starterpakke, aller første pakke vi fikk da 17. Litt vemodig ta farvel, men når det er greit, så er det greit. Altså det er en Mike Jensen i lilla vi får. Videre så har vi Daniel Åse, han har 4 stjerner skill moves, ikke så alt for mye hurtighet, nok en startspiller, beklager til alle Kristiansandere der ute, altså det er ikke meningen å ta dere, men det var en fin hyperlink der. Videre så har vi da Emiliano Marsondes, kommer opprinnelig ikke fra Danmark etter all sannsynlighet, er i hvert fall sølv, vi kan også se pakke så jeg bruker han, og så til slutt så har vi da Darren Aldaker, og denne karen informversjonen av Matty Taylor, det er fordi du måtte ha inn inform, og han var en av de billigste ute på markedet. Så da har vi 3 nasjonaliteter allerede, vi har da norsk, dansk og engelsk, og vi mangler en spiller som har spissen, og det er ganske åpenbart hvem man kommer til å putte inn der utifra det dere ser nå, av linker og lignende. Vi har full kjemi på den der rekka med norske her, og så har vi full kjemi på alle i midten her på grunn av den hyperlinken mellom han Emiliano og han midtstopperen her. Og til slutt så har vi også hyperlink på utsiden her. Det siste vi trenger da er Luke James. Det er ikke Luke Skywalker, det er rett og slett Luke James. Han linker da direkte opp til denne karen med en hyperlink, men han trenger fremdeles en link til for å få full kjemi, og det får han via denne karen på midtbanen. Det vil si, vi har fullført, vi har brukt nøyaktig 15.000. Du kan kanskje bruke litt mer, kanskje litt mindre, eller ta et helt annet lag. Altså, bruk de spillere du har i klubben allerede, for da får du loyalty og lignende, og da blir det mye lettere å fullføre. Som dere ser, så har da danskene de 2 loyalty-bonusene, men fortvil ikke. Du går ned til 94, men da er det bare å omskolere han her til venstre midtbane, eller ta høyre midtbane på denne høyre kanten her. På benken har vi da også bare en random mengde folk som jeg planer om å selge etter denne episoden her, fordi altså, det er ikke så mye behov for dem. Her ser dere sammendrag og belønninger. Årets spiller, vi får Mike Jensen, og innsendekortet blir fjernet. Det driter jeg i, fordi jeg ikke vært så alt for mye. Det var 3 dager igjen, og vi har fullført den allerede nå. Årets spiller i tippeligaen fullført, og den der står man ganske nær, for det der hadde likt en omspiller. Men altså, man kan ikke være grådig. Vi får ikke så alt for mange i Elitserien, så ja, jeg sier meg godt for det med lilla Mike Jensen, ja. Der har vi møtt gruppe fullført. Gratulerer med å ha fullført alle utfordringene i denne gruppen. Du har følgende belønninger som venter på deg. Tusen takk, Mike Jensen. Jeg gleder meg å prøve deg ut, for jeg har med tabelaktig stats. Altså, 82 tempo, 80 dribbling, 80 skudd, 82 fysikk, og ikke bare det, han har 79 i passninger, og 70 defense også, en komplett spiller. Han har hatt et par sånne specialkort, han hadde Team of the Season, han har allerede et informkort på FIFA 17, og altså, det her er et komplett kort. Skulle bare så vilt ønske at han var norsk, fordi det ser så mye bedre ut når du er norsk. Altså, det går ikke når du er dansk. Men Mikey Boy, jeg har også hørt riktig om at det er uttatt sånn Mike, men jeg kaller han Mike, fordi Mike høres fetere ut. Velkommen til Garage, dette blir gøy. Og som den gjerningen jeg er, så har jeg et lag liggende. Og hvordan ser det ut, Randulle? Jo, det ser slik ut! Oi, det er et bra lag. Det er et ekstremt bra lag. Altså, se på det laget her. Vi har angrepstrion ut fra den lesbiske drøm. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa lesbisk der, men ja, det er en lesbisk drøm tydeligvis. Vi har Mohamed Elionosi med 5 stjerner på kanten. Vi har spissen Kjær, det er Joshua King med over 90 pace. Og så har vi Paul-André Helland. Ja, altså...
Det kan diskuteres hvor vellykket det der trofébildet ditt var, kompis. Neida, de dro den helt ut. Han og Grilkjær, jeg respekterer det. Jeg håper det ble den som ser det der godeste troféet. Men ellers så var det en veldig god feiring, liksom. Jeg har da Rune Almenning Jarstein inform i mål. Altså, jeg har ikke spilt så mange kampe, men han gikk for hele 11.000. Altså, det er ingenting. Så det er det første og eneste norske informkortet vi har i år. Forhåpentligvis skal det bli flere. Vi har et par rollspillere her også, og også så har vi denne karen Nordkvelde. Og hva er så spesielt med han? Jo, om dere kliner til, la oss si 1000 likes, så skal jeg love dere en fotballvideo med Fredrik Nordkvelde. Altså, IRL, jeg kommuniserer med han. Jeg fører en samtale, er det rent fysisk med Nordkvelde. Altså, ja, jeg har venner, jeg kan faktisk sosialisere litt. Det er noen positive ting som foregår inn på det rommet her også, vet du. Men ellers så er laget fint, og vi skal ta oss en liten kamp for å se hvordan da denne karen funker på banen. Laget vi møter opp mot er, det er litt fransk, det er litt Bundesliga, og det er litt Serie A. Altså, dette er spennende, vi skal slå den. Vi skal ha banken med Mike Jensen. For en slik anledning, ja da, så tar vi capsen bak frem til og med. Skal vi se her nå, Mike Jensen med første berøring. Tar en fin liten ball roll, han er verdens beste spiller, det er jeg konkludert med. Her er spilledebuten, 28 år gammel, 177 cm og 75 kilo fra Danmark. Koselig kar. Ok, Mike Jensen, kan du få til noe her? Du kan ikke få til en dritt, nei, bra det. Og Mike Jensen er i den lekende stillingen i dag. Åh, nå bare bør den igjennom her. Skal vi se å bruke pacen hans. Strålende saker. Gir den igjennom der. Han finner nåle i, vet du. Treffer videre. Gjennom til King. Åh, det er så nærme. Åh, se på den fra Nordkvelda. Kvelde, boy, kan du skyte? Woho! Oi, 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 Kvelde fortsetter å storprestere. Vi gir den igjennom der, vet du. Paul-André Helland, skal du ta og barbere den her like bra som du barberte kroppen din før du satt pokalen foran? Ja. Mike Jensen. Oi, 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 den er så snakkes den. Og så, det er nærme. Det er nå, og løpet der, ja, fra Markus Henriksen. Du er treg som en snegle, men du kan skyte. Nei, jeg tar det tilbake, du kan ikke skyte heller. Går vi til pause med 0-0. En veldig demonstrativ første omgang, vil jeg si. Paul André Helland, du har fått en liten downgrade fra i fjor, men du kan definitivt ta på en mann. Det hørte... Ok, Helland... Mann som kan ta på en mann. Godt spill. Og Mike Jensen. Åh, det er nærme. Wow. Jeg er faktisk så sykt syk ut etter denne replikken. Jeg har sett for mye på skammen i det siste. Ok, Mike Jensen. Åh, gjør det utsøkt igjen. Se på Mike Jensen. Boom. Åh, der sitter han. Det der er en klassegål. Hvorfor er jeg så sinnet når jeg sier sånn? Det var en klassegål. Måten han tar seg en rolig rullett rundt han der. Og en rolig rullett rundt han der også. Altså, man sender i begge to i begravelseseremoni. Det er helt sykt i det greiene der. Altså, han er så rolig, han er så calm, collected and cool. Oi, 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 det her er ikke greit engang. Åh, så ble det litt for mye moro. Nei, det ble alt for mye moro. Asja, meg. Altså, Rune, du kan jo prøve å gjøre noe mer da. Ok, Mike, det er bare du som har fått inn oppfagsfilt her nå. Vi fortsetter med deg, vet du. Se på Mike, at Mike beveger seg som en elegant gaselle på en sjenne uten tvil. Jeg gir så sykt lite mening når jeg går i sånn konsummodus. Kan noen slå opp i ordboka hva sjenne betyr? Altså, jeg mente savanne. Er det ikke savanne gaselle der på? Altså, FIFA-video eller det her er ikke relevant. Samtaleemne whatsoever. Ok, Mike, se på Mike, vi går for langskuddet, boom! Nei! Jeg kjenner det klirrer inn i kroppen min, det bare klirrer etter det der soltreffet. Vi leder av det, god tid. Nei, ei! Åh! Vi leder da, det går fint. Bra, vi klarer å surre bort i siste minutt, jeg elsker meg selv. BB til Mike Jensen da, altså det er positive ting å dra med seg. Man kan jo også si at 2-2, det var definitivt et... Det rettferdige resultatet, ja. Avslutningsvis vil jeg bare si at Mike Jensen var et nydelig kort å spille med. Altså, han følte seg så elegant og lett og freidig på ballen. Og rett og slett et veldig, veldig, veldig bra gullkort. Spørsmålet er han verdt 15k? Og det vil jeg så definitivt si. Altså, han er et av de mest komplette kortene du kan få tak i tippeligaen. Kanskje det mest komplette, uten tvil egentlig. Jeg bare bestemmer det her og nå, jeg. Men ja, Randulle kan bekrefte. To tommler opp for et 15k-verdikort av Mike Jensen. Altså, alle stats over 70. Det er helt utrolig. Jeg anbefaler deg å gå ut og kjøpe det. Gjerne bruk mitt lag, det er billig, bra og effektivt. Så folkens, mitt navn det har vært Randulle, ditt navn det har som alltid vært en legende, og vi snakkes.